taler slet ikke til dig. Og det føler ikke, at det kommer noen vei. Det disse dagene som du mest lei. At du vil være hvem som helst, bare ikke deg. Vi hører om kjøpepress og sexsyke blad. Men hva har det å si for oss som ikke leser de da? Vil det si at vi ikke hører hjemme her? I en verden der jeg går ut på å kjøpe moteklær. Det handler om å være den du er. Og ikke bare han på plakaten over deg. Om mobbing i dag. Og at mobbing skjer med de som ikke går i lag. Med alle de hippe og kule som tar du for gitt. At ser vi her rett, så du kan ikke handle fritt. Det hender for alle at vi går på en smell. Men du kan bli stående hvis du forblir deg selv. For hvis du tør å være stolt av den du er, for du er en av å gå med egne klær. Det handler om å være den du er, og ikke bare han på plakaten over deg. Du må tørre å vise at du kan stå ut av massen som olje i vann. Stå ut av massen som olje i vann. Alle sangen må jo ha en mening og moral. Så hadde denne sammen uttak ville vært katastrofalt. Og moralen er nok at det må være deg selv. Og husk det når livet nærmer seg kød.